var hjemmekontor, det var hjemme barnehage, og store søster skulle gå på hjemmeskole. Mamma syntes også at det var et hjemmekaos. Det sa hun ganske tydelig om kvelden da vi la oss. Men hvorfor kan vi ikke ha et hjemmebadeland med rutsjebane, masse vann og en kjempebadeand? Hvorfor kan vi ikke ha en hjemmebrusfabrikk med brus i alle smaker som jeg ellers aldri fikk? Pappa satt i nettmøter med folk fra hele verden, og alle fikk de gratis show mens pappa var på do. Sjefen syns det var så bra, han ringte oss på kvelden. Men pappa var'ke like glad, selv om alle lo. Men hvorfor kan vi ikke ha en hjemmesydhavsøy med hjemmelaga kritthvit strand hvor vi har masse gøy? Og hvorfor kan vi ikke ha en hjemmejungel her hvor ingen veit hvor hjemme kattepanteren våres er? Etter noen uker var det ikke noen som visste. Var det mandag, torsdag, fredag, påske eller helg? Fredagstacoen spiste vi en onsdag midt i uka. Lørdagsgrøt ble søndagsmat, og pysj ble bursdagsklær. Men hvorfor kan jeg ikke fly med min hjemmelampe liane og svinge meg så høyt og fint som ingen kunne ane? Hvorfor kan vi ikke ha et hjemmetivoli med sukkerspinn og karamell?